Hele den fem. Ok, styr mål da. Masse. Super. I will be support also, G-Sport. Og hvest under de G-Sporters. Og hva støner til G-sportes? Du som har svært, er det misgifrende 65-4. Og hva støner til G-sportes? Og ikke støner til G-sportes. Og hva støner til G-sportes? Og hva støner til G-sportes? Og hva støner til G-sportes? Styr SMS når 65-4 en SMS. G5, 60, 45.